De to frøene, ambisjon og latskap. Har du noen gang følt det slik? Du ønsker å oppnå noe stort. Du drømmer om suksess. Du ser for deg et bedre liv. Men når tiden kommer til å handle, utsetter du det. Du sier, i morgen. Hvis du noen gang har vært ambisiøs, men lat, så er denne historien for deg. Den kan endre måten du ser på livet ditt for alltid. En gang for lenge siden, i en liten fjellandsby omgitt av rismarker og bambustrær, bodde en ung mann som het Haruto. Haruto var 25 år gammel. Han var sterk, frisk og full av drømmer. Han pleide ofte å si til vennene sine: «En dag skal jeg være den rikeste bonden i landsbyen. Mine rismarker skal glitre som gull. Folk vil komme til meg for råd, og jeg vil bli respektert overalt.» Alle i landsbyen beundret Harutos ambisjon. Men det var et problem. Haruto var lat. Når solen steg opp og de andre bøndene gikk til risåkrene, lå Haruto fortsatt og sov. Når mennene jobbet under den brennende solen, satt Haruto i skyggen og snakket om sine store planer. Når kvinnene bar vann fra bekken, sa Haruto, «Jeg gjør det i morgen.» Han elsket å drømme om suksess, men han hatet det harde arbeidet som suksess krevde. En kveld kom Harutos onkel, en gammel og vis risbonde, på besøk. Han så ut over Harutos tomme åker. Jorden var fruktbar, men det vokste ingenting der. «Haruto, min sønn», sa han, «hvorfor er marken din tom? Du snakker om gullfargede avlinger, men jeg ser bare tørr jord.» Haruto lo. «Onkel, ikke bekymre deg. Jeg begynner i morgen. Min åker skal bli den beste. Bare vent og se.» Den gamle mannen sukket. Han hadde hørt dette, i morgen, alt for mange ganger. Så han bestemte seg for å lære Haruto en lekse. Han tok frem 2 små poser. Inni lå det 2 forskjellige frø. Han ga dem til Haruto og sa: «Dette er ikke vanlige frø. De er magiske. Det ene er ambisjonens frø. Hvis du planter det og vanner det hver dag, vil det vokse til et tre som gir frukt, skygge og rikdom. Det andre er latskapens frø. Hvis du planter det, vil det vokse raskt, men det vil spre ugress over hele åkeren din og ødelegge alt annet. Nå, Haruto, begge frøene ligger i dine hender. Din framtid avhenger av hvilket du tar vare på.» Haruto så på de 2 frøene. Han tenkte, «Selvfølgelig vil jeg plante ambisjonens frø. Jeg ønsker suksess.» Men neste morgen følte han seg trøtt. «Jeg gjør det i morgen», sa han. Dagene gikk. Av kjedsomhet plantet han til slutt begge frøene. Han tenkte,
La oss se hva som skjer. Jeg kan alltid ordne det senere. Uker gikk. Haruto glemte frøene. Han brukte dagene på å sove, slarve og drømme om rikdom. En dag gikk han ut på åkeren og ble sjokkert. Latskapens frø hadde vokst fort. Tykt ugress dekket jorden. Det spredte seg overalt, kvalte marken. Og ambisjonens frø? Det var lite, svakt og nesten dødt, fordi det aldri hadde fått vann eller stell. Onkelen kom tilbake og så åkeren. Han sa, Haruto, dette er ditt liv. Ambisjon er som et lite frø. Det trenger omsorg, innsats og daglige handlinger. Uten arbeid dør det. Men latskap vokser av seg selv. Det sprer seg raskt og ødelegger alt. Min sønn, du ønsket å bli stor, men latskapen har allerede stjålet framtiden din. Haruto falt på kne. Han rørte ved det svake frøet, og tårene fylte øynene hans. For første gang forsto han sannheten. Drømmer er ikke nok. Bare handling holder dem i live. Den natten fikk Haruto ikke sove. Han tenkte på bortkastet tid, tomme løfter og tapte muligheter. Han hvisket, hvis jeg ikke endrer meg nå, vil latskap eie meg for alltid. Neste morgen sto han opp før solen. Han dro opp ugresset med sine egne hender. Det var hardt. Ryggen verket. Hendene blødde. Men han fortsatte. Han vannet ambisjonens frø. Han tok vare på det hver eneste dag. Sakte vokste det til en sterk plante. Over årene ble det til et stort tre som ga frukt, skygge og rikdom. Haruto forandret seg også. Han var ikke lenger lat. Han ble kjent som bonden som kjempet mot latskapen og vant. Kjære lytter, Harutos historie handler ikke bare om risåkrene. Den handler om livet. Alle bærer vi to frø inni oss. Et er ambisjon, et er latskap. Ambisjon vokser bare hvis du gir det daglig innsats, disiplin og handling. Latskap vokser av seg selv, men det ødelegger dine drømmer. Så hvis du er ambisiøs, men lat, husk Harutos åker. Ikke vent til i morgen. Begynn i dag. Vann ambisjon. Riv opp latskapens ugress. For jo lenger du venter, desto mer dør drømmen din. Hvis du likte denne historien og lærte noe verdifullt, ikke glem å trykke liker. Abonner på Norwegian Connect og del den med noen som også drømmer stort, men kjemper med latskap. Sammen kan vi dyrke vår ambisjon og leve livet vi drømmer om.